Kjola opp, alle sammen, og velkommen til en ny Overwatch-video. Og i dag så sitter jeg her alene, fordi jeg skal spille competitive i dag. I competitive mode så er det to runder. Den ene runden så angriper man, og den andre runden så forsvarer man. Det er jo litt vanskelig noen ganger å spille Overwatch alene, fordi man blir alltid gruppert inn med masse randome spillere. Det er mye bedre å skaffe seg et ordentlig lag. Har dere forslag på andre YouTuber som driver på med Overwatch eller gaming, som kanskje kunne ha blitt med på laget mitt i Overwatch, så kommenter det gjerne ned her hvis dere har lyst til å se noen spille med meg. Jeg er jo i Diamond-rangering. Er det verdt? Min hovedkarakter, Mercy. Vi har fått en healer til, Senyata. Og vi har fått en tank. To tanker. Ok, her er et bra oppbygget lag. Vi har to tanker, to angripere og to healere. Jeg har trua. Ok, let's go. Nå skal vi angripe. Vi skal da angripe og få tak i et spesielt område. Vi skal ta over et område. Wow. Foreløpig så kommer vi ikke oss igjennom. De klarer å holde oss veldig bra bak denne veggen her. Ai! Vi blir alltid stengt ut av May, som er hun som har is. Mercy, som jeg da spiller, hun har jo en healingstråle. Det er den jeg bruker nå for å få opp livet deres. Og så har hun en stråle som gjør at man tar mer liv. Jeg booster attacken deres med den blå strålen. Det bruker jeg ultimaten min, så da flyger jeg opp og healer. Nå er vi ganske i undertall. Ah. Kom igjen da! Oi! Ja da! Kom igjen! Nå klarer vi det. Nå har vi bare hun igjen. Oi, nå har vi han igjen. Nei! Hvordan klarer du å ta meg oppi der? Jeg var jo oppe i himmelen! Nei, vi var så close å få det pointet nå. Åh! Ah. Nei, det kom hendene som... Åh, jeg fryst! Åh, jeg kom meg ut! Ok, nå har vi veldig dårlig tid, og det går veldig, veldig dårlig. Nå må vi bare samle oss og ta et avsluttende angrep, sånn at vi får til å vinne. Ja da! Det var et kjempebra samarbeid med Ultimates her, av de forskjellige. Ok, nå må vi få til å ta her. Ja da! Ok, da har vi tatt pointet. Neste er at vi skal få denne vogna, eller payloaden som det kalles, til et annet sted. Så vi skal få det helt dit, og de skal prøve å stoppe oss. Vi blir alltid stengt ut av hun der. Hun som lager is. Hun lager sånn isvegger og stenger oss ut, og så klarer ikke jeg å heal teammatesen min, fordi at de blir stengt bort. Se her da! Nå klarer ikke jeg å heal! Han trenger healing! Sånn! Her kommer de igjen. Det var close! Oi, nå spiller vi kjempebra! Nå går det veldig bra, kom igjen! Nå tar jeg og booster her. Oi, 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 nå må jeg gjemme meg! Jeg må gjemme meg! Nei! Jeg resurrekter! Jeg får tilbake til livet! Oi, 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 oi! Ah, det var så nært! Vi klarte nesten å komme frem for å vinne hele denne runden. Eller, for å få oss frem, da. Wow! Wow! Nei! Vi har bare 30 sekunder på oss! Nei! Vi er så nært, se da! Ok,
Da første runde i den her competitive over. Vi fikk 2 poeng, for vi klarte ikke å få det tredje poenget, fordi vi kom ikke helt fram dit vi skulle. Da det neste runde, og nå det vi som skal stoppe dem fra å komme dit vi nesten kom oss i forrige runde. Ok, nå kjenner de. Jeg liker at de er oppå der. De er litt for aggressive til å være defensiv. Og det kan ikke jeg si til dem nå, men det kunne jeg gjort hadde jeg hatt et ordentlig lag. Så kunne jeg sagt, ikke bare så aggressiv, vi må være defensiv når vi er på defense. Skjønner? Han var alt for aggressiv til å være i defense. Vi er defense nå, ikke attack. Nei, men gitt! Våkne opp! Så fort tok de pointet. Så fort! Og det er bare fordi at hele laget var så sykt aggressiv. Og det skjønner jo ikke de her, da. De kommer ganske mye fortere enn det vi gjorde. Vi kommer aldri til å klare å holde igjen det her. De var rett og slett et mye sterkere lag. Nei! Jeg prøvde å resi fra oppå det her. Jeg var kanskje litt optimistisk, men jeg tenkte hvorfor ikke. Ja da! Altså, jeg har gjort en ganske grei jobb, synes jeg. Jeg har gjort en ganske grei jobb. Jeg har healet nesten 12 000 på ganske kort tid. Fordi denne runden her, den har tatt veldig kort tid. Nei! Når hun kaster ut ultimaten sin, så er det bare å spreng for å si sånn. Eller gjemme seg bak nå, da. Så klart klarte hun å ta meg. Oi, nå har de klart det, de snart. Det er ingen som er på pointet. Det var heftig, heftig tap, rett og slett. Ja, ja. Jeg kom på topp av spillere, så det er fortsatt en liten bragd det. Men jeg mister jo poeng. Hvis jeg fortsetter å tape sånn her, så mister jeg jo diamond-rangen min. Og det vil jeg jo ikke. Ok, la oss prøve en runde til. La oss håpe at denne runden går bedre. Nå skal vi starte med å forsvare. Nå igjen har vi et ganske balansert lag. Veldig deilig. 2 tanker, som er da de store som tar mye damage. 2 healers og 2 i angrep. Oi, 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 oi. Han begynte å miste mye liv nå. Nei, nei, nei. Det var uforsiktig av meg. Men det går bra, fordi at laget mitt gjorde en veldig bra jobb mens jeg var bort. Oi, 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 han har det ikke bra. Jeg skal resurrecte den. Ja da, det rakker. Da var han på plass. Ikke alle like lett å heal og passe på, fordi at de bare forsvinner og teleporterer seg. Oi, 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 oi. Nå ligger det ganske tynt an lagkammeratene mine. Wow, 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 han kommer så klart etter meg. Lett meg våre, jeg skal heal vennene min. Jeg går og gjemmer meg bort på her, jeg. Det var heller ikke bra. De er overalt! Nei! Ok, nå er vi litt mer samlet igjen, i hvert fall. Nei! Ser du? Ser du? Det var akkurat det jeg sa! Han der kommer alltid med ultimaten sin og tar meg med en gang. Og da får ikke jeg heala. Nei, nå har de kommet seg kjempelangt. Nei, han klarer ikke seg alene der. Nei. Kom igjen, heal, heal, heal. Jeg healer, healer. Jeg healer, healer. Det var ikke nok. Ja da. Jeg rakk å få henne tilbake i livet. Det er liksom fordi hun bruker så lang tid nå på å få dem tilbake i livet. Så det å finne den perfekte timingen. Sånn at jeg ikke blir tatt imens jeg prøver å heale dem. Her kan vi prøve å holde dem en stund, tenker jeg. Ja da, bra jobba, bra jobba. Oi, vet du hva? Den Ninja Nilsen har aldri lyst til å lette meg bare i fred, han. Han tar meg hele tiden. Og med en gang... Nå må jeg skynde meg. Kom igjen! Ja da! Nei, nå kommer han igjen! Nei, hvorfor er vi nede på her? Kom igjen! Hæ? Nei, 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 kom igjen, kom igjen, kom igjen! Dere der er frem! Nei,
nei, nei, nei, nei. Nå må dere komme dere fram. Gå på! Gå på! Nei! De kom seg fram i hvert fall. Så etter første runde så er det 3-0. Så det betyr at vi må komme oss helt fram, ellers så har vi tapt. Nå skal jo vi angripe. Så nå skal vi føre den der payloaden til riktig sted. Der står de oppå. Å, oh, shit! Jeg må gjemme meg litt inni her, for jeg har så lite liv. Å, oh, bra jobba av Cowboy Laila, som jeg liker å kalle den, eller McCree. Resurrected her. Ok, ok, ok! Dette går kjempebra! Nå har vi snart fått... Oi, oi, oi! Dette gikk kjempebra foreløpig. Vi har kommet oss veldig langt. Nei, det var ikke noe bra av han. Det var veldig dårlig. Men gi! Sniperen er til meg. Woo! Woo! Det var close! Woohoo! Å, nei. Nei! Jeg sitter fast. Det var det mye som skjedde på en gang. Ah, nå står vi fast igjen. Ok, nå er det masse folk som har ultimatesene sine. Vi må bare få folk til å bruke dem på en bra måte. Oi. Ok, nå kommer vi oss fram. Kom igjen! Vi har kommet oss til neste point. Vi har 2 minutter på oss til å komme oss dit de var. Og vi nærmer oss. Nei! Så klart var det ninja-duden! Oi, vi har veldig lite tid på oss. Kan vi klare det her nå? Igjen. Laget er bare mye sterkere enn oss. Og da var det over. Nok et tap. Men for å se på de positive siden, jeg ble toppspiller igjen. Da. Jeg ble faktisk den eneste toppspilleren på laget mitt. Jeg tror egentlig jeg bare mangler teammates. Da. Så vær så snill, har dere noen tips på hvem jeg kan spille sammen med i YouTube-Norge, så kommenter navnene deres stedet for. Så skal jeg prøve å få dem inn hit, så vi kan game litt i lag og spille litt Overwatch i lag. Og så skal jeg samle The Ultimate Overwatch Norway YouTuber-team. Det har vært sykt gøy. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere liker denne videoen. Og kommenter og gjerne hva dere har lyst til at vi skal gjøre mer på Overwatch. Ha det bra, folkens!